Yes, da tror jeg vi bare setter i gang. I uka her så er det kapittel 5 i boka vi skal ta for oss. Det er da hovedsakelig de temaene her vi skal bruke tida på. Det er endogene regressorer, instrumentvariabler og ja, hva skal vi kalle det på norsk da? Generelle momenters metode da, kanskje. Det er vel kanskje et greit norsk ord for det. I dag skal vi hovedsakelig se på de to første punktene på den lista her. Og så tar vi den her generaliserte momenters metode i morgen tidlig. Så vi har tidligere, når vi har hatt med de her lineære modellene å gjøre, så har vi antatt det her. Vi har antatt at vi har en eller annen regressor og en eller annen feil som er ukorrelert, eller en forventning lik null. Det er også enda tidligere, det var før det vi gjorde sist uke, så også antatt at de var uavhengige. Da ble det enda enklere. Og det er jo uavhengighet og eller avhengighet og korrelasjon er ikke det samme. Men i alle fall så er det her vi har hovedsakelig antatt om alle de her regressorene eller de variablene vi har brukt i modellene. Også når vi har brukt den her antagelsen, så har vi alltid hatt muligheten til å tolke den her regresjonsmodellen som en eller annen betinget forventning på den her variabelen, gitt et sett med regressorer. For vi hadde forventning på den her feilleddet som var lik null i det tilfellet her. Og det er sånn vi har tolka modellene hele veien. Og det er sånn vi har bygd opp modellene. Vi hadde noen andre varianter der vi har tatt med litt autokorrelasjon og heteroskedasitet og så videre, og fått litt andre resultater. Men hovedsakelig fant vi ut at vi kunne bare gjøre om litt på den her OLS-estimatoren, og så gikk det greit likevel. Så, men i uka her da, skal vi se på tilfeller der det er urealistisk, eller det kan være rett og slett at måten modellen er laget på gjør det umulig da, til å behandle de her regressorene som eksogen eller gitt. De har en det blir en slags sånn endogent forhold, altså at de vil variere med de her feilleddene på en måte, som vi skal se på litt senere i dag. Vi har fortsatt den her kjente og kjære lineære regresjonsmodellen. Vi har en eller annen YT regressert på, ja, det kan jo være så mange man vil, av de her x-ene, en konstant inni der selvfølgelig også, og den her koeffisientvektoren beta, pluss et eller annet feilledd, som vi da må sette noen restriksjoner eller antakelser om, for å i hele tatt få noe fornuftig ut av den modellen. Vi hadde også selvfølgelig den matrisenotasjonen, som er litt mer kompakt, der du forklarer absolutt alle de her y-ene med en ligning. Og vi så i tidligere timer at OLS-estimatoren den er forventningsrett for altså beta hat. OLS-estimatoren er forventningsrett for beta, den her parametervektoren, dersom vi kan anta det som står der. Vi så jo i forrige uke der vi hadde litt heteroskedasitet og den type ting
da kunne ikke vi anta det der. Men vi gjorde en litt for transformasjoner på modellen og så videre. Og fant ut at jo da, det gikk greit likevel. Vi fant ut at vi klarte oss med denne OLS-estimatoren til slutt uansett. Og selvfølgelig, uavhengighet er en strengere antakelse enn en den her forventningen er lik null. Hvis du har uavhengighet, så kan du ikke ha den og variere med eller variansen til feilleder kan heller ikke variere med den her regresjonsmatrisen. Vi skal jo se litt på når den her OLS-estimatoren faller gjennom helt litt senere i timen, og se litt eksempler på hva vi kan gjøre da for å komme forbi det da, problemet. Som sagt, den her antagelsen at feilleddet er mean independent, altså at forventningen gitt de her x-ene er null, det er ganske sterkt, og noen gang alt for sterkt for det vi faktisk prøver å få til. Så vi skal kjøre det som i boka, et litt sånn motivasjonseksempel helt til å begynne med, så vi får litt grunnlag å jobbe utifra. Vi skal se på den sånn effektivt markedshypotese. Og da under svak form av den type markedseffisiens, så har vi at avkastninga, om det er på aksjer eller hva enn det er, det kan ikke predikeres fra tidligere observasjoner. Så det kan vi jo teste på ved å kjøre en regresjonsmodell der vi har at dagens avkastning, da, YT, er en eller annen lineær funksjon av tidligere observasjoner. Her tar vi med oss, om det er dager eller hva det er, gårsdagens og dagen før der sin avkastning. Da sier jo selvfølgelig den her markedseffisiens, eller den hypotesen om markedseffisiens og svak markedseffisiens, da den sier jo at du ikke skal ikke være noen forklaringsgrad i dem her mot den der. Så det gir jo implisitt at det her er beta 2 og beta 3. Det må være lik null i det tilfellet her. Så vi har at de her regressorene, de er jo leg dependent. Ja, de er jo tidligere observasjoner av den vi faktisk den her avhengige variabelen. Så den her antagelsen, den funker jo ikke noe mer. La oss gå tilbake. Vi kan skrive opp den her, så vi har den med oss hele veien. YT er lik beta 1 pluss YT minus 1 beta 2 pluss og den der at den her antakelsen, den funker jo ikke noe mer når vi ser at de her som vi regresserer på faktisk igjen er funksjoner av andre feilledd. Men vi kan i det tilfellet her da, så kan vi gjøre noen litt svakere antakelser som kanskje kan se seg og gi noen resultater.
Ja, eller vi skal jo se at OLS-estimatoren er jo konsistent for beta. Altså den går mot den virkelige sanne verdien. Vi ser kun på at XT og epsilon T, nå er vi litt mer på den generelle modellen, skal skrive opp hva det akkurat blir i det tilfellet her, er uavhengig, og at de her feilledene er identisk og uavhengig fordelt med en eller annen fordeling, med forventning 0 og konstant varians sigma i andre. Så det vi sier da, er jo at, at de her, de skal være uavhengige av akkurat den her, men de er jo, de har, du legger ikke noen restriksjoner på hvordan de oppfører seg mot de andre feilleddene. For eksempel y t minus 1 vil jo være beta 1 pluss y t minus 2 beta 2 pluss y t minus 3 beta 3 pluss epsilon t minus 1. Du legger ikke noe styring på avhengighet her, eller nei, du gjør ikke det. Det er kun her når du gjør selve regresjonen. Det er ganske mye, mye svakere, og uten å vise akkurat hvordan det her blir. Du må legge til noen nye betingelser og så videre, som er litt utenfor hva det kurset her omhandler. Så kan du vise da at denne beta-hatt-estimatoren, OLS-estimatoren, for beta, den er konsistent, og den er asymptotisk normalfordelt. Og det er jo det vi har brukt hele veien, at denne estimatoren er normalfordelt. Og det er jo grunnlaget vi har lagt hele veien når vi skal gjøre inferens og teste og så videre. Denne PLIM, som også brukes i boka, det sier bare at denne verdien da, den går mot den sanne matrisen når t går mot uendelig, med sannsynlighet 1. Så det er en slags grense i sannsynlighet. Vi skal ikke, det er veldig teknisk, og vi skal ikke bruke noe tid på det. Men i alle fall så er det sånn for denne estimatoren. Og vi får det som nok er begynner å bli ganske kjent. Vi har denne beta-hast-estimatoren, altså denne OLS. Den er normalfordelt. Forventning er en viktig, og så en eller annen varians som vi må bruke når vi skal vurdere de estimatene vi faktisk har fått. Og når vi antar denne IID, eller uavhengig og identisk, uavhengig, identisk fordelte feilleddene, så har det kun påvirkning på når vi har små samples vi driver og jobber med. Og igjen så blir det rimelig teknisk. Dette handler jo om asymptotiske resultat når antall observasjoner og så videre går mot uendelig, som blir veldig, veldig teknisk, så det ser vi bort ifra. Det er noen, jeg tror det er noen heftige utledninger i noen appendikser sånn i boka som vi hopper rett over. Igjen, nå har vi sett på dem her at de var uavhengig identisk fordelt. Og sånn som vi husker fra forrige uke, så ekskluderer jo det både autokorrelasjon og heteroskedastisitet i de her feilleddene. Det som er i det eksempelet vi ser på her, så er jo autokorrelasjon er jo
er jo noe vi kan ekskludere. Det vil jo ikke være et relevant problemstilling i det vi prøver å svare på her. Det er også en... vi skal se på det etterpå, eller vi skal ikke se på det, det står i boka, men igjen så blir det veldig sånn teknisk at jeg tror vi hopper litt over akkurat den biten. Men den her, at vi har lik varians da på alle de her feilleddene, den er litt problematisk når vi skal teste den her. I alle fall når vi skal se på sånn effisient markedshypotese. Vi har ofte at de her feilleddene, de er, hvis du får sjokk i observasjonene, så vil du få høyne usikkerhet over tid. Og du vil få at de, for eksempel epsilon t, den er ofte avhengig av tidligere observasjoner og så videre, for at, på grunn av det her. Så bare et eksempel på hvordan det hoper seg opp med ekstreme observasjoner. Så den spotprisen, jeg vet ikke hvilket prisområde, det er vel det generelle. Før det er justert for pris- og systemprisen på strøm på Nordpol. Du ser du har her veldig periodevise, rolige og urolige perioder. Som gjør at... og det er jo tilsvarende for type aksjer, sånn som man vil se, kanskje ønske å se på. Men så vi må jo gjøre litt justering i forbindelse med denne modellen, og hva vi antar med denne her feilleddene. Vi antar at de er ikke korrelert. Altså, de er med de her observasjonene. Altså, hver enkelt sammen. De her feilleddene er ikke korrelert med hverandre, og har forventning lik null. Og så skulle det egentlig være en bit til der, i alle fall. Ja, men i alle fall, det sier jo at vi sier ikke noe om variansen til dem, sånn som vi gjorde når vi hadde at de var uavhengig identisk fordelt, men den får lov til å variere. Og igjen så får vi et eller annet uttrykk, jeg har hatt det litt skjevt borti, men i alle fall vi får et annet uttrykk for variansen til den her estimatoren, som gjør at vi må justere litt når vi gjør inferens og vurderer estimatene. Igjen så blir det blir veldig teknisk, så, men se litt på det. Men generelt så sier det her at vi kommer oss langt med denne OLS-estimatoren i det tilfellet her, når vi har heteroskedasticitet. Ja. Så, men i dag så skal vi jo se på noe nytt. Vi skal se når vi ikke kan bruke denne OLS-estimatoren. Vi hadde et lite eksempel, eller vi så litt på det litt i forrige uke. Vi skal ta opp det igjen litt senere, se om dere husker at vi gikk gjennom det. Så det vi har sett, nå har ikke dere sett det med autokorrelasjon der, som også var en bit i kapitlet. Men det blir ganske teknisk, så vi hopper litt over det. Det viktigste er at vi kun trenger å anta det her for å garantere at denne OLS-estimatoren er konsistent og gir oss faktisk en estimere det vi prøver og at den skal estimere. Så det denne antakelsen sier, det er jo at hvert feilledd i tiden t og regressorene i tiden t
de uavhengige av, nei ikke uavhengige av hverandre, de ukorrelert med hverandre. Ikke nødvendigvis i andre tidsperioder, da, men kun når vi ser på det der. Og det den betingelsen vi har. Enkelte ganger så ønsket vi å innføre den type restriksjoner og på det her. Det ikke det vi prøver å modellere, og det ikke det vi forventer at modellen vil se ut som. Så vi må gjøre noe annet. Og i de tilfellene, når vi bryter det her igjen, da holder jeg ikke lenger med den her OLS-estimatoren. Den gir oss et skjevt, inkonsistent, da, skal det stå her, estimat for den her, for det vi prøver å estimere, som i tilfellet her er jo ofte den her beta-vektoren av koeffisienter. Så igjen, vi skal se på noen eksempler av det her tilfellet, der vi ikke kan benytte oss av den her OLS-estimatoren, sånn som vi har gjort hele veien hittil. Vi har den her modellen, vi har en eller annen avhengig variabel, som en beta 1 pluss en beta 2 ganger en eller annen regressor, og en beta 3 og en tidligere verdi, eller forrige verdi, pluss en epsilon t. Xt er en enkel verdi. Så ikke sant, det vi har sagt for at denne OLS-estimatoren skal være konsistent, skal gi oss faktisk et forventningsrett resultat på denne beta-vektoren, det er at alle regressorene i tid t skal være uavhengig av denne, eller skal være ukorrelert med feilleddet. Så i det tilfellet med denne modellen her, da, så vil jeg jo si at den her x-en og den her må være ukorrelert, og gårsdagens observasjon og den her må være ukorrelert. Og det kan jo funke fint, men hvis vi introduserer den type her, en førsteordens autokorrelasjon på feilleddet, vi har, som vi så i forrige uke, vi har at det feilleddet her er gitt som en eller annen ro ganger feilleddet før der igjen, pluss et eller annet nytt feilledd som er sånn, en støyprosess eller noe sånt som ligger der i tillegg, som da er, som vi setter en del restriksjoner på. Den skal blant annet være ukorrelert med epsilon og ha samme varians for alle observasjoner. Vi kan putte den her inni her, og vi får enkelt og greit den modellen på den formen her. Selvfølgelig, det her holder jo for alle y, så det må også holde for y t minus 1, som er beta 1, beta 2, og så videre. Og selvfølgelig, den her epsilon t minus 1 er jo en funksjon gjennom epsilon t, så de her er jo da korrelert med, det her er jo korrelert med feilleddet, så vi kan ikke bruke den her OLS-estimatoren i det tilfellet her. Som sagt, dersom denne autokorrelasjonskonstanten i feilleddet er ulik null, så gir ikke denne OLS-estimatoren et konsistent estimat for regresjonsparametrene.
Og igjen, den her modellen, den korresponderer ikke til den tradisjonelle tolkningen vår av den her regresjonsmodellen, der vi har en eller annen y gitt masse regressorer, og vi har en betinget forventning på y. Og det her, i det tilfellet her, så vil den være sånn som det her, altså en betinget forventning på y vil være gitt det her, pluss en eller annen forventning på feilleddet, som ikke vil være null i det tilfellet her, siden yt minus 1 og epsilon t da er korrelert. Så det her handler jo litt om den modelltolkningen vi så på sist. Videre så skal vi se på enda et tilfelle der det her er et problem. Vi har ikke fått noen løsning på det i det timen her, på hvordan dere skal gjøre det her. Da. Det er litt verre. Men også noe man må være klar over når man modellerer økonomiske data og bruker økonometri generelt. Så dersom vi har de her regressorene, eller variablene, hvis de er offer for en eller annen målefeil. Det er jo ikke uvanlig at data man henter inn, eller data man skaffer seg, det kan være ha noe feil i seg. Det er helt vanlig. Det er veldig litt annerledes med de her finansielle dataene vi har sett på her og der. Det er litt verre, litt annerledes med andre typer økonomiske data som ofte kan ha litt målefeil i seg. Men i alle fall, vi skal se på den, vi kan skrive den opp med en gang. Vi har y av t er lik akkurat på den formelen her, så vi har en y av t som regresserer ned på, eller som skal være på den her wt. Igjen, den her feilleddet i det tilfellet her, den har forventning 0 og konstant varians. Så vi slipper unna det. Da blir det jo videre da, hvis vi antar uavhengighet mellom det feilleddet og de her regressoren, så får vi den vanlige tolkningen av den her regresjonsmodellen, altså den betingede forventningen, at du har y av t gitt en eller annen W. Forventningen av det er den beta 2 WT. Så de har et eksempel i boka der vi har YT som er oppsparte midler eller sparepengene, eller hva du skal si. Det kan jo være i forskjellige type form, selvfølgelig. Og som en funksjon av disposable income. Problemet er jo når man... Det er ikke gitt at man kan måle denne W-en helt korrekt. Det kan være dårlig rapportering og så videre, som gjør at den vil ha en eller annen feil, og vi ikke får oppgitt den riktige verdien i datasettet vi jobber med. Men vi har oppgitt en verdi xt, og den vil være på en eller annen form. Xt er lik wt
pluss en UT, der UT er en type et feilledd, da er jo den målefeilen som faktisk ligger i det her. Så vi forventer at den målefeilen har forventning 0 og konstant varians. Vi antar at den er uavhengig av den her ny t, den her feilleddet i den modellen. Og vi antar at den er uavhengig av den sanne underliggende verdien av den her WT. Det er litt sånn antakelser man må ta for å komme frem til noe. Men i alle fall, vi kan substituere W her med den her og få modellen på den formen her. Hvor feilleddet da er ny t minus beta 2 ganger ut t. Så dersom man da kun regressere de her y-ene på x-ene og en konstant, da selvfølgelig beta 1, så vil du få en inkonsistent estimat på grunn av at den her betingelsen vi så på tidligere er brutt. Både de her, begge de her er avhengig av den u-en, så de er jo ikke, som er jo ikke ukorrelert. Som sagt, det er det som er hele nøkkelen i det kapitlet her. Vi opplever den typen der. Så i det akkurat det tilfellet her, når vi har den modellen her. Vi kan skrive den opp med på den formen der vi regresserer på x. Og vi har jo sett litt på OLS-estimatoren flere ganger. Og OLS-estimatoren i det tilfellet her, for den her parameteren nummer 2, beta 2. Den, hvis vi, eller t det går på, ja, t. T er lik 1 til store t. X t minus den middelverdien gange y t minus den middelverdien, summa, ja, vi antar at vi orker ikke å skrive de indeksene på de summetegnene, det går fra 1 til store t uansett, x t minus i andre. Så hvis vi setter inn for y t fra den modellen her, så jeg tror vi fortsetter bort på her, x t er det samme, så det blir jo xt minus, vi skal sette inn for yt, som er da beta 1 pluss beta 2 xt pluss epsilon t minus middelverdien av det her, da det vil jo være minus beta 1 pluss beta 2 x middel pluss den her middelverdien til epsilon. Det har vært et veldig stort uttrykk her, da, men det er bare enkel og grei substitusjon å regne ut. Og da ser det jo veldig grisatt ut, men vi har en del ting som går mot hverandre her. Og hvis vi trekker ut de her x-ene og så videre, skal ikke
skal ikke gjøre det så nøye. Så får vi, ja, vi kan ta bort den her, det er jo forferdelig. Starte der, og så går vi noe sånt. Og så får vi at at den her OLS-estimaten vil jo da være pluss jo xt minus epsilon t så vi får det vanskelig å se her jeg vet ikke om det står helt regnet ut i boka eller om det bare står at vi putter det inn i det og så får vi det her. Men det viktigste er jo her at vi får en eller annen beta 2 eller den sanne beta 2 verdien da pluss det her er jo samme som det her x t epsilon t forventning. Og det her er jo variansen til xt. Så kan man gå litt videre og sette inn for x og så videre og regne ut hvordan det varierer. X er jo funksjonen av u og så også u og w og videre. Men poenget er at så lenge den her ikke er null, det er jo det vi har antatt hele tiden tidligere, så blir ikke den her estimatet for beta 2 i det tilfellet her, det blir ikke riktig. Du får en skjevhet som gjør at denne estimatoren ikke er konsistent noe lenger, og som gjør at vi må finne på noe nytt. Hvis du skulle snakke om eksamensoppgave i forhold til det stoffet her, så ville jeg kanskje sagt at gitt at du har en del forutsetninger som du skal modellere, vil du kunne bruke OLS-estimatoren for eksempel for det må man jo vite. Men akkurat at utledning av skjevhet, også den type ting, er ting vi bare må... Vi ser på det i timen. Jeg mener at det er viktig å forstå hvorfor vi faktisk ikke kan bruke den estimatoren i enkelte tilfeller. Men selvfølgelig, når man vet at man ikke kan bruke den, for den gir ikke konsistens, den gir en skjevhet eller... I estimatet, så er det ikke så viktig hvordan du utleder den skjevheten. Det er viktigere å vite hva man skal gjøre for å gå fram når man skal estimere de her parametrene i det tilfellet. Det er det vi skal se litt på i neste time. Så det var i alle fall det vi hadde om i det tilfellet der vi har målefeil på de her regressorene eller variablene. Vi skal vel se litt senere at det er ikke så mye man kan gjøre med det egentlig, annet enn at man må være forsiktig hvordan man presenterer modellen sin og tolker resultatene man får ut ifra den. Men det må man jo være oppmerksom på hele veien. I forrige uke så var vi kjapt innom og diskuterte litt det her med når vi ikke hadde med variabler som var relevant for modellen, så fikk vi en slags skjevhet i forbindelse med det. Men husk også at vi
vi unngikk det og bry oss om det ved å passe på måten vi tolka modellen på. Vi tolka modellen som en eller annen forventningsverdi gitt det vi faktisk regressert på. Så, men i alle fall så fant vi ut at vi hadde en skjevhet i det tilfellet. Så jeg vet ikke om dere husker at vi gikk gjennom det, utledet en type sånn skjevhet i det tilfellet også. Og fant ut at, at man da måtte være litt forsiktig, i alle fall hvordan man tolka de her, her parametrene. Man kunne ikke, i alle fall ikke tolke det som en kausal effekt. Og det er jo litt derfor vi går gjennom det her, her også. Det handler jo litt om... litt om hvordan man da, på bakgrunn av en del ting som er oppfylt i dataen og modellen man har laget og så videre, hvordan man skal tolke det man får ut. Det her oppstår også dersom man har, har faktorer som er ikke observerbare, som modellen som korrelerer med en eller flere av de her regressorene man har med. Så ja, vi rekker vel å ta litt til. Så igjen så har det her med en kausal tolkning av modellen å gjøre. Hva vi faktisk kan lese ut av modellen. Så er det her ekstra viktig. Vi skal se på noen eksempel i neste time som gjør som for å bevisstgjøre den problematikken at modellen er nødvendigvis ikke akkurat sånn som den skal tro fra å lese den rett ut fra det som står på i EViews eller hva annet man bruker for å estimere den. Så vi har en lønnsligning, som det heter, for en individuell person på den formen her. Vi hadde jo noe lignende i forrige uke også. I dag skal vi benytte oss av den som står i boka. Vi har en II, XI1 beta 1 pluss X2I beta 2 pluss UI gamma pluss en eller annen feilledd ny. Og i den modellen her, så man regresserer da med en persons logaritmen av lønn. XI1 det er en liste med forskjellige individuelle karakteristikker på denne personen. Og X2 er antall år skolegang. Og så er denne UI den er en uobserverbar kvantitet som reflekterer en persons evner. Det vet ikke jeg hvor i SV-skolen så er det ganske politisk ukorrekt denne modellen. Men vi skal se bort ifra det og bruke den som den står i boka her. Og så tror jeg vi fortsetter med den om 15 minutter. Det er sent på dagen, sent på ettermiddagen, så det er greit med en liten pause.